kommer. Fodbold. Det er det de holder på med nesten alle andre her, så kommer ikke oss også. Så det tenkte vi skulle snakke litt om i dag. Poenget er, her er serien sånn den ser ut i dag. Og vårt store spørsmål er, kan Molde vinne? Finns det en resultatliste av de gjenværende kamper som gjør at Molde kan vinne? Det spørsmålet stilte meg i går kveld. Det tok det et par timer, og så hadde jeg et program. Og svaret er ja, Molde kan vinne. Men det er helt på kanten. Hvis Rosenborg hadde slått Tromsø, så ville det vært, ville Molde kommet ut med samme poengsum som Rosenborg. Og hvis Rosenborg hadde ett poeng til, så ville det ikke vært sjans. Så det ligger vippet her. Så det vi skal lage et program som gjør det her. Og inndata til det programmet skal være to ting. Nå skal ikke vi lage hele programmet i dag. Vi skal bare lage en del sånn garnityr. Og en inndata og sånne ting. Inndata. Det er en tabell. Og der er vi kun interessert i lag og poeng. Vi er ikke interessert i målforskjell og sånne ting. I og med at vi er ute etter en teoretisk mulighet til at Molde kan vinne, så hvis vi klarer å vise at Molde kan få like mange poeng som Rosenborg, men da kan vi alltid få Molde til å vinne, sant? For vi kan si at Molde vinner alle sine kamper med 10 mål. Og da har de fått en bedre målforskjell enn Rosenborg. Så det her er ikke snakk om fotballkunnskap, det her er snakk kun om teori. Så vi er interessert i tabellen, og bare lag og poeng, så vi er interessert i navnet på laget og poenget. Og så sorterer vi det her på poeng baklengs, akkurat sånn som VG har gjort. Så disse nummerne her kommer vi til å bruke i programmet for å referere til lag. I stedet for å referere til Rosenborg, så refererer vi til nummer 1. Det er mer effektivt. Så kan vi holde på med heltall i stedet for stringer. For vi er klar at vi vet i utgangspunktet at det programmet vi skal lage skal bruke brute force. Det sier vi skal forsøke alle muligheter. Og nå er det 56 kamper igjen. Så antall muligheter. Det er 3 opphøyd i 56. Det er et ganske høyt tall. Jeg tror vondt i hodet skal vi regne ut, så gjør vi ikke. Selv med en kjapp datamaskin, så har ikke du sjanse å regne ut 3-50-60 muligheter. Så vi må effektivisere, men en effektivisering vi gjør, er i hvert fall å operere med litt mer fornuftige ting enn lagnavn. De kan ikke holde på med lagnummer. Så i mitt program, fra nå av, så skal Rosenborg være nummer 1, og Molde skal være nummer 7. Det andre inndata, det er kamplisten. Men den ligger et eller annet sted her. La det gå dit. Kom igjen. Eliteguiden, terminliste. Det er vel ned hit. Her ser vi terminlisten. Helt fra tidenes morgen. Og frem til i dag. Neste spilledag er 20. september. Det jeg gjør da, jeg trykker bare, ja, vi trenger ikke ta med den delen av tabellen som er lenge tilbake i tid. Så vi tar med den. Så gjør vi bare sånn. Uff, langt ut i november holder de på. Sånn. Trykker du Ctrl-C, så kopierer vi det inn i Access. Så her har vi kamptabell. Da kan vi begynne å se på programmet vårt. Og da har vi noe som heter
linje. Det var ikke så veldig smart navn. Men her er den kamptabellen som jeg tok fra VG og pastet inn i den tabellen. Så jeg har laget en tabellinje som består av et antall tegn, en string, og så bare pastet jeg inn. Så nå ligger det her ikke noe bestemt format. Hvis vi ser på definisjonen av den tabellen her, design view, så er det en linje som er en tekst. Hvorfor gjorde det sånn? Jo, for da kan du kopiere rett inn fra VG. Vi ønsker ikke å ha kampene på den formatet der, vi behar det på et sånt format. Kampnummer, dato, hjemmelag, bortelag og sitt resultat. Her har jeg brukt minus 1, borteseier, 0 uavgjort, 1 hjemmeseier. Hvorfor gjør det enkelt? Så det vi må gjøre nå da, er at vi må flytte fra dette formatet til dette formatet. Denne her gjøken her er definert som dato, nummer, dato, hjemmelag, bortlag, resultat. Så det første programmet jeg skal lage, det er å flytte disse linjedata, som var litt ulogiske, eller ikke særlig grei å arbeide på, over til det her kamptabell. Og det gjør vi ved hjelp av noe som heter linje til kamper. Det er en form med én trykknapp, og den skal da lese den linjetabellen og lage kamptabell. Og så står det etter i dag, vi er ikke interessert i historien, vi er interessert i kun i kamper som skal spilles inn i fremtiden. Så det er det første vi skal gjøre, sant? Og når jeg begynner å lage program, så har jeg en idé. Dette her er jo et kombinatorisk problem. Det er å forsøke alle mulige kombinasjoner. Og det er egentlig ganske, når man først har lært seg teknikken, så kan man lage sånne program. Det er akkurat samme, vi bruker det Sudoku-greien. Men det her er noe vi skal holde på med på slutten. Men det jeg også vet, at jeg må forberede dataene mine. Så uansett hva slags løsning, om jeg finner en løsning, så må jeg i hvert fall forberede data. Og det er å få tabellen inn på en fornuftig form, og å få disse kampene inn på en fornuftig form. Og tabellen er i seg grei, for da kan jeg bare kopiere ut lag og poengene. Det jeg gjorde, det var å kopiere hele tabellen til et Excel-regneark, og så slettet jeg alt jeg ikke trengte. Stod igjen med lag og poeng, og så legger jeg det over i min tabell. Men vi skal legge inn kamper etter i dag. Da går vi i SQL Design View. Og så ser vi på knappen. Og her skal vi se ting vi har sett før. Yes! Øverst har vi deklarasjoner. Så sletter vi alt fra tidligere. Det er veldig lurt, for det syvende og siste skal jeg lage nye setninger med sånn insert into statement. Og hvis ikke slettet det fra forrige kjøring, så vil de bare lagt på, og da vil vi få kaos. Da får vi kampene mange ganger. Så når man skal lage en tabell, vi skal lage tabellkamper, så det programmet som lager den bør helst slette den på forhånd for sikkerhets skyld. Første gangen er det tomt, men andre gangen ligger noe der fra før. Og en typisk feil du gjør er at du aldri sletter, så du bare legger på, og da blir det selvfølgelig en hundrevis av kamper. Ok, jeg skal lese den tabellen som heter linje, så åpenbart uten å tenke meg noe særlig om, så lager jeg en sånn select alt sammen fra linje. Sant? Egentlig skulle jeg skrive linje, for et felt er helt linje, men det er noe sammen. Så lager jeg standardsett, og det har vi gjort før. Vidsetningen kommer automatisk, og så skal jeg lese gjennom hele tabellen, altså har jeg den do by not end of file. Gjør om igjen, inntil du kommer til slutten av filen, står det her. Eller så lenge du ikke er på slutten av filen. Yes,
Og så må vi begynne å se på hvordan den tabellen vår ser ut. Da har jeg en litt liten skjerm, men her står det fredag kommer 20. september. Står det. Så input i den tabellen. Linje kan bestå av, hva var det stod? Fredag. Det var en mulighet, og så kan det stå under, så det er 1900 Rosenborg Haugesund. Og så er det noe blanke der, og der, og der, og der er det vel. Yes. Ok. Så her får vi en dato, og her får vi en kamp. Og så kan det komme en ny kamp under den første kampen. Sant? Sånn som her kommer det flere kamper under en dato. Men heldigvis kommer datoen først, så det gjør det enklere for oss. Ok, nå må jeg sjekke, for jeg har to alternativer. Den setningen jeg leser kan være en datosetning eller en kampsetning. Hva er det forskjell på de? Jo, den begynner med en bokstav. Og nå har jo VG heldigvis, det er ikke en journalist som tastet den tabellen, den er jo generert av et annet dataprogram. Og det er veldig viktig for oss å vite. For hvis det var en journalist som hadde tastet det her, så kunne han ha skrevet 20. september i stedet for fredag 20. september. Så han har glemt å skrive dag. Men i og med at dette helt sikkert lages av dataprogram, så er det konsistent gjennom det hele. Så det er veldig viktig for oss. Skal vi bruke sånn data fra nett, eller data vi får fra kunder eller andre ting, regneark og sånt, så det er et grunnleggende spørsmål. Er det her laget av en maskin, eller laget av et menneske. Vi er på OSE, så får vi noen regneark fra en bedrift, en nærliggende bedrift, som da åpenbart er laget manuelt. De holder stort sett samme mønster, men så er det en som synes, jeg synes det bør være et par blanke linjer her. Eller han legger inn en overskrift eller en forklaring. Og da går det selvfølgelig automatisk innlesingsprogram i DAS. Så det er veldig viktig å vite, men VG er konsistent, for VG bruker helt sikkert en datamaskin til å lage de websidene der. Ingen sitter og taster dem. Så det ene tilfellet er at vi har en dato, og da er første tegn, her er det en F for fredag, og den er ikke numerisk. Så hvis første tegn er ikke numerisk, da er det en dag i uken. En F for fredag, en L for lørdag. Det andre alternativet som vi har nede, jeg skal vente litt med den, er at vi har en kamp. Og det som skiller de her, som jeg har valgt å skille på, det er at den begynner med en F, og den begynner med et tall. Men som sagt, hvis dette ikke var generert av en datamaskin, så kunne det hende at du måtte sjekke hele listene for å se om det var konsistent. Ok? Hvis det er en dato, hva gjør vi da? Da går vi her. Det betyr altså left linje kommer 1. Det tegner helt til venstre linjen. Hvis E er numeric, da blir den true. Men nå er det en F for fredag, da er den false. Not false blir true. Så hvis denne setningen er true, da fikk vi noe som ikke var tall. For hvis det var tall, da har vi en kamp. Ok. Instring. Smart funksjon vi kan bruke. Vi har brukt funksjoner sånne før, sånn tekstfunksjoner, mid og sånne ting, men instring har vi kanskje ikke brukt. Den sier fra startposisjon 1, søk gjennom linjen etter punktum. Og hvis vi noen gang skulle lure på hva som er hva,
så ser vi at det første feltet er start. Det andre feltet er den stringen vi skal søke i. Det er den stringen vi søker etter. Og så kan vi putte på noe sånt tull som da er klammer, så vi trenger ikke bry oss om. Let etter et punktum. Da vil i være tegnnummeret til punktum. 1, 2, 3. Og hvorfor leter jeg etter punktum? Jo, for jeg leter etter det punktumet her. Og det er nå, vi kan tegne den sånn, det er blitt min i. Og så sier jeg dagen er min linje fra i minus 2 og 2 frem. I minus 1, i minus 2 og 2 frem. Jeg plukker ut 20-tallet. Og så må vi spørre oss, ja, men hva hvis det var en ensiffret dato? Kan det skape problemer for oss? Egentlig ikke, for da plukker jeg bare med en blank. Men VG skriver 0102, så det er no problem for oss. Så der har jeg i dag har jeg fått tallet 20 på den første kampen. Så leter jeg etter parentesen. Hvorfor det? Jo, for det sto et eller annet parentes her bak. Så jeg leter etter den. Og jeg forventer å finne den her. Det er klart at hvis det manglet en parentes, hvis det bare var parentes på noen datoer, ikke på andre datoer, da vil det her gå helt i dass. Men igjen går jeg ut fra stoler på VG, som selvfølgelig ikke er så veldig lurt. Men vi ser at de har skrevet runde 24, runde 24 der, runde 25 der. Men ikke der forresten. Nei, bare på datene. Ja, på dato selvfølgelig. Godt. Jeg begynte å lure på hvorfor programmet egentlig virket. Men det er selvfølgelig på dato helt riktig. Så på dato så er det en parentes. Den er ikke der. Vi holder på her nå, nå roter jeg. Der er parentes. Så vi finner den, og det er J. Yes. Men som sagt, hvis det ikke finnes noen parentes, så går programmet i dass. Så sier jeg et M. Det er månedsnavnet. Det er fra i pluss 1, men i er der, det er i pluss 1, til j minus i minus 1. Vel, jeg skal få 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tegn fremover, det er det vi har. Jeg lurer alltid på om jeg skal ha minus 1 eller pluss 1 og sånne ting her, men det er jo bare til å teste. Men når vi kjører det i debuggingsmodus, skal vi se at det virker. Og så, nå har jeg M, kan være januar, februar, mars, april, eller her som her, september. Men jeg har ikke lyst til å ha måned som et navn, jeg vil ha måned som et tall. 1 for januar, 2 for februar. Og da kunne jeg sagt, if M lik januar, den måned er lik 1. Else if M lik februar, den måned lik 2, og så videre nedover. Det er helt greit å gjøre det, men det er litt mer elegant å bruke denne select case-setningen, som jeg ellers aldri bruker, men akkurat her er en grei. Du sier select case, M er nå månedsnavnet, og hvis case er januar, da gjør du det. Hvis februar, gjør du det. Og du kan også skrive januar to mars, for eksempel, og sånne ting. Du kan gjøre masse smarte ting her, men vi er ikke interessert i det. Vi har 12 månedsnavn. Når vi kommer ferdig her med slektsetningen, så er måned et tall mellom 1 og 12. Så måned er tallet M med teksten. Yes! Og så lager jeg en dato, og det er så fint i Access. Dato er definert som date oppi her. Dato som date. Og da kan jeg lage en dato på denne måten her. Dag og punktum og måned og punktum og 2013. Så her var det 20. september, da blir det 20.09 eller 9 2013. 20.09 punktum 2013, det forstår VBA. Så nå har jeg håndtert datoen, og da gjør jeg ikke adsetningen selvfølgelig, går ned hit og husker move next.
Den er viktig, sant? Nå har jeg lest en dato, jeg husker feltet i verdien dato, og så tar jeg neste rekord. Og med neste rekord så går vi opp til starten av loopen. Ups, hit. Er vi på slutten av filen? Det er vi ikke. Vi leser neste, og det blir den linjen der. Og første tegn, det tegnet helt til venstre, det er da lik 1. Er 1 numerisk? Yes. Da er den false. Er den true? Not true er false. Den setningen der er false. Vi gjør altså ikke det som står innenfor den. Da går hvis vi basic ned og sier, finnes noen else her? Yes. Men det finnes ikke en else if. Så vi går ned hit, og så kjører vi en ny betingelse. Er dato større enn no? Er dato for den kampen vi skal se på større enn dagen i dag? Altså så ignorerer vi gamle kamper. Kamper fra, hvis vi skulle legge inn sitt tabell, nå har vi bare lagt inn fra nå og fremover, men vi gidder ikke å oppdatere denne terminlisten for hver gang vi kjører programmet. Så hvis det er sånn at dato er blitt mindre enn, eller lik i dag, uten interesse for oss, vi leser ikke de kampene helt tatt. Men nå er det sånn at denne datoen er 20. september, og i dag er det den 18. Så 20. er større enn 18. Altså går vi inn hit. Og så legger vi inn kampen. En teller opp antall kamper. En ny kamp. Vi ser etter kolon. Hvorfor i all verden gjør jeg det? Jo, vi har et kolon her. Og det er altså I som ser på kolonet. Og så ser vi på, teller vi opp I med 4. 1, 2, 3, 4. Yes. I pluss 4. Og så leter vi etter et minustegn. Og det finner vi der. Så gjør det der. Når jeg lager det programmet her, så har jeg skrevet det der opp på en blokk, og så teller jeg bortover, så sjekker jeg hva jeg gjør. Og så til jeg så sjekker jeg veldig nøye debuggingsmodus når jeg er ferdig, for det hender at du glemmer denne minus 1 og pluss 1 og sånne ting. Men det ser du jo sant. Hvis han kutter Rosenbo på kjemi G-en, Rosenbo, så ser du, oi, da må jeg skrive pluss 1 på lengden. Og får du med en blank for mye, så setter du minus 1. Så det sjekker du etter hvert. Nå har vi funnet den. Nå sier hjemmelaget er linjen fra I til J minus I. Jeg flyttet I hit. For det starter på deg, og J minus I, J peker på den, J minus I der, så det blir om vi hjemmelaget Rosenborg. Hjemme, ja. Og borte, det må jo bli derfra, fra J pluss 2, yes, til lengden av linjen minus J pluss 1. Det stemmer nok. Lengden av linjen minus J, da får vi litt for mye, trekker fra 1, så får vi akkurat bortelaget. Så hjemme nå Rosenborg, og borte er Haugesund, og så setter jeg inn i kamper, dato, hjemmelag, bortelag. Kamptabellen min har 3 felt, dato, hjemmelag, bortelag. Verdiene er som følger. Husk sånn stringtegn for dato. Det må dere ha. Men det er litt logisk, for her laget vi på en måte dato som en string. Så husk stringtegn her. Apostrof. Dato, slutt på apostrof, og så en komma. Ny apostrof. Hvorfor det? Jo, fordi at hjemmelag neste verdi, den er en string. Så må vi spole ut til høyre her. Der kommer hjemmelaget med stringtegn foran, og kommer med stringtegn på begge sider, bortlag og stringtegn på slutten. Alle tekstverdier skal holde stringtegn foran og bak. Det skal stå komma mellom hver verdi, det forlanger SQL. Her gjør vi, jeg garanterer dere gjør feil her nesten hver gang. Jeg gjør feil nesten hver gang.
Derfor når jeg kjører i debuggingsmodus, så ser jeg nøye på den stringen. Ser den fornuftig ut? Ja, da sier jeg, og så kjører jeg, får jeg beskjed en av torsket melding på SQL. Komma mangler, wrong number of fields, et eller annet sånt. Og så går opp og sier, ja, selvfølgelig har jeg glemt den apostrofen, eller komma eller et eller annet. Så det er litt fikling, men det er bare fikling. Det er ikke noe vanskelig logikk her vi får det til. Og så kjører jeg en execute string SQL. Så går jeg til neste kamp. Det kan hende at neste er en dato, sånn som det var i det tilfellet her. Det var bare en kamp denne fredagen, så kom det lørdag 21. Men det takler vi her. Hvis neste linje er ikke numerisk, da er det ny dato, setter dato. Så nå har vi lest inn hele kamplisten, sånn som den ser ut fremover. Kamper før i dag og i dag ignorerer vi. Skal vi se om det her kan det her gå i, hvis vi kjører debugging. Da setter vi den F9. Ok, hvordan ser kamplisten vår ut? Den ser sånn ut. Vi kjører den. Fortsatt er ingenting skjedd med kamplisten vår. Hvorfor det? Jo, fordi at vi enda ikke har kjørt setningen som utfører den handlingen. Den gjør vi der. Hvis vi nå ser på kamplisten vår, så ser vi at alt er slettet her. Den er altså tom, og det var det vi ville, for vi skal legge opp en ny liste. Så setter vi opp en ny string, hent fra linje, utfører den her. End of file, false. Vi er enda ikke kommet til slutten av filen, forhåpentligvis. Linje er fredag 20. september. Left linje, den vil ikke vi vise med den, men det er en F. Den tegnet helt til venstre. Det første tegnet til venstre er en F. Er det numerisk? Nei. Not numerisk er true. Uttrykket her er true, vi går inn hit. Vi husker innstring fra start, fra tegn 1, sjekk hele linjen og se om du finner et punktum. Og så får du returnere nummeret til punktummet. Vi har et punktum her i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i posisjon 10. 11 telt er feil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, det fordeler en datamaskin. Der ser du, vi roter selv. Så i posisjon 11 så har vi punktum. Da sier jeg, det er punktumet av minus 2, altså fra 2-tallet og 2 frem. Plukk ut dag. Dag er 20. Dette virker. J, finn parentesen langt bort i høyre der. J er 23. Måneden er september. Så her har vi gjort riktig med minus 1 og pluss 1 og sånt. Dette er lengden. Dette er starten. I pluss 1. Dette er et av punktummet. Og dette er lengden på det hele. Og så skriver jeg trim utenpå. Hva betyr det? Jo, det er akkurat som vi trimmer oss med løpet. Vi får vekk unødvendig fett. Her får du vekk unødvendig blanke. Den fjerner blanke foran og bak. Ikke blank midt inni, men er det blank på begynnelsen, som det kan godt hende det her, eller blank på slutten, så fjerner han de. Så etter komma, etter de der, sånn jobb minus i det, altså, det gir deg lengden det da på... Lengden. Altså. Og der er start. Veldig enkelt, men altså, jeg har programmert i veldig mange programmeringsspråk. Det som absolutt
absolutt er best av alle på stringbehandling, det er Visual Basic og VBA som vi bruker. Fantastisk mye bedre enn alle andre språk jeg har vært borti. Og det er slik at i veldig mange tilfeller så driver vi med stringbehandling. Jeg ser det, jeg holder på å lage det der programmet på det der Shipno-bedriften nå da. Og det er ofte du opererer med stringer, for det er av og til hensiktsmessig å dytte ting inn i stringer og komme seg på verdier og sånne ting. Så jeg skriver stringer, leser stringer, går gjennom stringer, parser stringer. Det er et veldig fint ord for det vi holder på å gjøre her. Vi altså deler stringen opp i komponenter, faktoriserer stringen på en måte. Så derfor er stringbehandling, det er veldig viktig at det er fleksibelt. Så jeg vil kanskje si største fordelen med Visual Basic i forhold til andre språk, er at de har god stringbehandling. For det gjør vi veldig ofte, og i noen språk er du hyre krøkkete å drive med stringer. Ok, da har vi kommet til case-setningen, og M er lik 11. Og hva skjer da? Gjør vi januar? Nei. Det her er sånn der, hvilken dag er det i dag? Vi kan synge den høyt, hvilken måned er det i dag? Ikke mai, ikke juni, august, september, yes, der slo han til. Måned er like 9. Hva er måned nå? 9. Hva er dag? 20. Årstallet 2013. Hva er dato? 29.9.2013. Yes. Da har vi gjort det. Vi går ikke inn i Elsen selvfølgelig, for vi har gått inn i den her, inn i IFN, ta neste setning opp dit. Og nå spør vi, er ett-tallet her, er det numerik? Yes. Not numerik? False. Og når if-en er false, så gjør vi ikke den. Da går vi ned til else. Og hadde det ikke stått else if, så skulle vi utført det her, men nå er det en ny if. Er 29.9.2013 større enn 18.9.2013? Her får vi til med klokkeslettet vårt. Svaret er yes. Da legger vi inn kampen. N er lik 0 i starten. 0 pluss 1 er 1. Vi leter etter kolon denne linjen. Det er i tegn nummer 3, så i er nå lik 3. Vi regner opp i bit 7. Leter vi i samme stringen, men nå fra posisjon 7. Og vi leter etter det minustegnet der. Og det finner vi i posisjon 17. Ok, jeg vet at i er starten på hjemmelaget. Jeg vet at j er posisjonen til minustegnet, og j minus i, det skal jeg gi meg sannsynligvis en blank for mye, men den trimmer jeg vekk her. Så hjemmelaget er Rosenborg. Tilsvarende bortelaget. J peker på minustegnet, J pluss 1 peker på den blanke bak minustegnet, J pluss 2 peker på starten på Haugesund. Len linje gir lengden på linjen 27 tegn, minus 17 pluss 1, det blir Haugesund. Derfor når jeg trimmer vekk, det er unødvendig. Ok, da lager jeg en sikkerhetssetning. Insert into kamper, dato kommer hjemmelag, kommer bortlag. For vi bare håper at de har deklarert de feltene akkurat som det står der i tabellen. Ellers går det i DAS. Og verdien er 29.9.2013. Og så er det litt dumt. Han vil ikke vise mer, og vi vil gjerne se på resten. Da er det mulighet for de som vil. Debug. Punktet. Det er av og til de bruker det her. Da vi printet det her inn i et vindu som heter Immediate Window. Og vi må gå opp hit på View, Immediate Window. Ja, nå var det spørsmålet hvorfor han ikke har tegnet inn den. Vi får kjøre den en gang til. Åja. Jeg skal fortelle hva jeg skal printe også. Jeg vil si hva jeg skal printe. Innholdet den. Yes, da blir det bedre. Da får vi hele setningen her.
blir det sånn plundret her. Yes. Den string SQL er altså sånn, insert into kampa dato hjemmelag bortlag values. Dato, vi har apostrofer, komma, Rosenborg med apostrofer, komma, Haugesund med apostrofer og parentes. Det der ser rett ut for meg. Her vil dato for verdi 29.9.2013, hjemmelag for verdi Rosenborg, bortlag for verdi Haugesund. Vi lukker ned den. Og så kjører vi det her mot databasen. Sånn. Og så går vi inn og ser, vi fikk vi inn det vi... Yes. Vi har lagt en ny rekord. Nummer her er en sånn autonummer som nummererer automatisk. Så neste vil være 58. Og det er litt dumt at når jeg sletter, så blir det autonummer satt seg tilbake til 1, men jeg gjør ikke det. Man kan spørre, hvorfor har jeg det her? Vel, det er for å kunne holde orden på rekkefølgen på kampene. Men jeg bruker ikke det senere, så det er samme for meg om det er 57, men det er viktig at første kampen er 57. Så du har en garanti på at vi ligger i rekkefølge. Men du ser hvis det er deklarert her som autonummer. Det er nok ikke helt nødvendig å ha det. Nummer, autonummer, teller opp automatisk. Men du får aldri satt det tilbake. Det bare øker og øker og øker. Så om du sletter filen, så hjelper ikke det. Yes! Vi har kommet dit. Vi kan jo kjøre litt videre. Neste linje, dato. Vi kjører den nedover. Og det er også september. Dato er lik 21.9. Og her er det flere kamper. Første kampen er mellom Lillestrøm og Hønefoss. Her ser du, her er det en blank inne i stringen, men den blir ikke trimmet vekk. Det er bare de på endene som blir trimmet vekk. Legg inn den. Samme dato som i sted. Yes. Legg inn en ny kamp. Nå er det Brann, Strømskose, og så videre. Da trykker jeg bare F5. 56 kamper lagt inn. Ok. Da har vi... Vi har da... Ja, jeg har gjort noen endringer, ikke det? Hva som går i debuggingsmodusen da? Yes. Ikke lagre seg. Da har vi listet inn kampene. Her ligger alle sammen i et fornuftig format. Resultat skal jeg sette. Etter hvert, det skal vi komme tilbake til. Det vi skal se på i neste time er å lese inn tabell. Den ser sånn ut. Jeg tror Rosenborg har 48. Jeg gjorde noen tester her. Yes. Den skal vi lese inn etterpå. Men ikke hele, for vi trenger ikke hele. Vi er ikke interessert. Egentlig er vi bare interessert i den linjen der. Og poengsummen som de har i dag. Pause til 15:15.